kriger kan eskalere til å bli globale, skulle man tro kun hørte fortiden til. Men vi ser jo at det fortsatt mulig. Det allikevel en stor forskjell på å utslette hverandre med atom- eller hydrogenbomber, enn å overbevise millioner av mennesker om at det riktig å fysisk gå inn i land man aldri har hatt noen geografisk tilhørighet til, med mål om å ta over verden. Det holder ikke å stenge ned sosiale medier og kjøre på med propaganda. Vi for opplyste til det i dag, velger jeg å tro da. Med tilgangen på internett for eksempel. Nordkorea kanskje unntaket, men det får bli en annen historie. For unge i dag vil nok aldri krigen bli like fascinerende som for oss. Og det helt greit. De som vokser opp i dag vokst opp med internett og smarttelefoner, og mer opplyste enn vi var på samme tid. Barna modnes raskere. Selv jeg født i 83. Mobiltelefon fikk jeg ikke før videregående. Internett visste vi ikke hva var før på midten av barneskolen. Og selv da var det så dårlig at det tok mange år før det ble interessant. Vil vi vite om det har skjedd noe nevneverdig i verden i dag, går vi inn på en nettavis-app og scroller oss oppdaterte på et nanosekund. VG for eksempel, som nettavis, kom ikke før i 1995 og var kun tilgjengelig på svære datamaskiner. For å lese VG-nett på ungdomsskolen hjemme måtte vi strekke en ISDN-kabel fra hustelefonen inn på kontoret. Da ble telefonlinjen stengt og ingen kunne ringe inn, mens vi ventet på at bilder på dataskjermen skulle lastes inn pixel for pixel. Og vi gadd jo ikke det. Eneste vi brukte datamaskinen til, det var å spille 2D-spillet Winter Games. Hvis det var noe vi lurte på, så kunne vi ikke bare google det. Hver gang det dukket opp noe vi lurte på hjemme hos oss, spratt faren min opp gladelig, for han hadde mulighet til å faktasjekke ting i leksikonet. For han igjen var jo det helt fantastisk, å sitte med så mye informasjon, alt samlet i kun 15 store bind. Men det kostet jo penger, så om det var informasjon nyere enn, la oss si, 8 år som vi ønsket å finne ut av, så gikk jo ikke det. Men det var helt greit det. Det var fortsatt en fantastisk informasjonskilde. Veien til informasjon var ikke like rask da som i dag, og tida gikk også saktere. Så skal man forklare den nye generasjonen i dag hvordan så mange mennesker kunne la seg manipulere den gangen, må man også forstå at det var en helt annen tid. Men å forklare det på en svært overbevisende måte, klarte derimot den amerikanske historielæreren Ron Jones i 1967. Som lærer på en high school i California med 15 år gamle elever, startet han et prosjekt ment for å vare i en uke. I stedet for å lære ungdommene om fascisme ved standard klasseromsundervisning, ønsket han å lære dem hvor lett det var å bli villedet inn i fascismen gjennom en litt mer uortodoks læremetode. Det var ikke sånn at ungdommene fikk beskjed om hva den egentlige hensikten med prosjektet gikk ut på, for deretter å se om de klarte å stå imot. Han begynte i det små å putte fascistiske tanker og ideer i hodene på elevene. Etter hvert som han så hvor lett de lot seg manipulere til å tenke at dette var et riktig tankesett, lærte han dem om den hvite rases overlegenhet, normaliserte tankegangen om at det fantes overmennesker, og legitimerte blind underkastelse. Det var ikke bare å ta opp smarttelefonen og faktasjekke det han sa. Dessuten var Ron Jones for dem en autoritetsfigur. Han var ansatt av staten, lærer. Ingen grunn for dem til å være kritiske til det han sa. Han var en man hørte på. At det lå en hemmelig agenda bak, det var helt utenkelig. Jones ble fascinert over hvor raskt elevene kunne switche helt om, til å dyrke verdier så fjernt fra deres opprinnelige holdninger. Jones satte fort det nye tankesettet mer i system, hvor elevene også lot seg engasjere utenom timene. Han startet en bevegelse han kalte «The Third Wave», den tredje bølgen. Bevegelsen fikk sitt eget slagord,
De fikk sin egen hilsen, samt en hemmelig liksom politistyrke, som sørget for at medlemmene fulgte reglene og holdt andre igjen utenfor. De som sto på utsiden ble først møtt med forakt, før det raskt eskalerte til åpen fiendtlighet og trusler. Barna var overbeviste om at bevegelsen, eller den nå etter hvert eksklusive klubben de tilhørte, representerte det gode, og at alle som var kritiske til dem var undermennesker, mindre verdt. Lederen var jo tross alt en respektert lærer, og når han selv hadde tatt initiativet til at noen få utvalgte kunne få gå rundt, og med ja, litt ekstra myndighet, ja, så tok det det på fullt alvor. Og litt mer enn det. Jeg husker jo selv på barneskolen at vi hadde en ordning med ordenselever i friminuttene. Da var det en som fikk ha på seg en refleksvest og skulle gå rundt på skolegården på lik linje med de voksne og passe på at det hverken ble kastet søppel eller var bråk. Alle som fikk på seg den vesten tok ansvaret på fullt alvor og gikk rundt som små mini-hitlere og satte pekefingeren på alt som var verdt å påpekes. Og neste dag, når vesten var av, var de selv med på å forsøple og småkrangle i skolegården. Den vesten og den myndigheten man hadde fått av rektor ga en maktfølelse alle tok på det blodigste alvor. Så at prosjektet i 1967, som er enda lenger siden, gikk noe ut av kontroll. Ja, man trenger ikke å forstå det, men det skjedde. Selv læreren ble påvirket. Han begynte også å nyte maktposisjonen han plutselig hadde fått. De av barna som tidligere hadde følt seg utenfor, var plutselig en del av en elite, og fikk andre til å underkaste seg. Læreren fikk jo sparken etter hvert, og prosjektet gikk sakte i oppløsning. De fikk uansett en forklaring av læreren først, på hva de hadde vært med på, og med hvilken hensikt. Historien er også filmatisert, så om det ikke ble avsluttet nøyaktig sånn i virkeligheten, så ser vi på slutten av filmen at alle barna samles i gymsalen, hvor læreren sier at «Dere trodde meg ikke når jeg forklarte at Hitler kunne overbevise så mange. Men vet dere hva dere selv har blitt de siste ukene?» sier han, og ruller ned et stort naziflagg foran en fullsatt forsamling til elevenes store forskrekkelse og fortvilelse. Det var i 1967, men vi skal enda litt lenger tilbake i tid, med enda færre nyhetskanaler, eller TV-er for den saks skyld. Cirka 30 år lenger tilbake. Men det er umulig å forklare starten på andre verdenskrig uten å ta en rask kikk på den første. Den pågikk fra 1914 til 1918. Jeg skal forsøke å forklare den første verdenskrig på 5 minutter. Første verdenskrig, også kalt skyttergravskrigen. 158 land var til slutt involvert, og rundt 18 millioner mennesker mista livet. Ja, så selve tallet er såpass omdiskutert, men cirka. Man sier at krigen ble utløst av snikmordet på den østerrikske erkehertugen Franz Ferdinand og hans fru. Men det var både en ustabil økonomi og ustabil maktbalanse mellom den gangs stormakter som var årsaken. Industrialiseringen sto på for fullt, hvor landene kjempet hardt om å være de ledende. Husk at før denne krigen var det ikke tanks og jagerfly, så når diverse land begynte å ruste opp med dette, ja, så blei det veldig viktig å holde følge. På den tiden var jo imperialisme fortsatt et moderne begrep, så man måtte være sterke. Ellers, ja, så kom et annet land og slukte deg. Tyskland viste seg tidlig å være gode. De var sterke når det gjaldt industriell makt og hadde enormt av materielle ressurser. Opprustningen med nye og tunge våpen her og der gjorde naboer nervøse, og land bytta allianser hit og dit for hele tiden å jevne ut maktbalansen.
til tross for at Tyskland var de som fremstod sterkest, som kunne vise til flest soldater og våpen, ja, så gikk de i allianse med Østerrike-Ungarn og Italia. Vi ser jo også i dag viktigheten med å være i allianse med noen, uansett hvor sterke man er. Franskmennene, de valgte å alliere seg med Russland, fordi de fryktet denne nye trippelalliansen, og sånn holdt man på. Britene, de slutta seg til Frankrike, og Russland, de også. Oppi alt dette er det noen småkonflikter eller uenighet rundt koloniseringen av Afrika, og det var noen konflikter internt på Balkan. Og her er det den østerrikske hertugen Franz Ferdinand ble skutt av en serber i Sarajevo. Og krigen mellom de andre stormaktene brøt løs. Ja, var ikke det ganske forklarende? Jeg kommer aldri til å lage en podcast om Første verdenskrig. Det virker litt rotete. Franz Ferdinand var østerrisk, hvor Østerrike og Ungarn den gang var ett kongerike, som fram til oppløsningen i 1918 kun hadde vart i 50 år. Landegrensene flyttet hyppere på seg på den tida, så man trengte et godt forsvar. Så veldig kort oppsummert her nå. Østerrike, Ungarn og Serbia. Skuddet i Sarajevo. Vi har en konflikt. Mektige Tyskland var i allianse med Østerrike-Ungarn, og mektige Russland var i allianse med Serbia. Før Østerrike-Ungarn turte å gå til krig mot Serbia for å ta igjen for det med han hertugen, måtte Russland som Serbias allierte love å ikke blande seg. Det som også er viktig å merke seg er at den gangen så verdenskartet helt annerledes ut, og Russland grenset faktisk til Tyskland. Så når russerne skulle støtte sine serbiske venner, ja, da måtte Tyskland gripe inn de også. Verdenskartet. Se for deg Tyskland og Østerrike-Ungarn samt Italia, denne trippelalliansen, som i midten på en sandwich, grenset til hele Russland i øst, og Frankrike og Storbritannia i vest. Veldig dårlig organiserte allianser. Trippelalliansen lå klemt i midten, hvor alle rundt hadde rotta seg sammen. Ikke så veldig strategisk smart. Men nå med så mange involverte, kunne det kalles en verdenskrig. Og da sto ikke folk bare og voktet grenseoverganger. Man gikk inn i landet man kriget mot. Britene kom franskmennene til unnsetning og gravde seg ned i skyttegraver så fort de kunne da tyskerne begynte å presse på vestover. Tyskerne var ekstremt hissige og hadde som sagt voldsomt med våpen. De kjørte på med gassangrep og satt ut masse ubåter. USA var jo nøytrale, men alt i Tysklands ubåter senket 7 amerikanske handelsskip som prøvde å passere i stillhet med hvite flagg, måtte til slutt USA også erklære krig. Russland hadde jo erklært krig under tsar Nikolai den 2., men foreløpig hadde de ikke gjort noe kjempestort nummer ut av seg. Tyskerne måtte allikevel prøve å holde dem unna østfronten. Det skjedde bare alt for mye, i alle retninger. En russer ved navn Lenin, som hadde oppholdt seg i Tyskland, ble sendt hjem til moderlandet for å starte en revolusjon, den russiske revolusjonen. Han skjøt ikke bare tsaren, men henrettet like greit hele familien, samt tok over landet. Tyskerne, de satte alle midler i militæret, mens de sivile hjemme sultet, samt at det herjet en liten influensavariant der også, som tok med seg nærmere 400 000 i tillegg. De hadde et stort grep om Frankrike, men måtte allikevel gi seg da lederne hadde inngått en fredsavtale etter press fra Vesten. Den amerikanske presidenten Woodrow Wilson utarbeidet 14 punkter, eller krav, som de andre gikk med på. Det var ikke en direkte slutt på krigavtale, men diverse punkter gikk på for eksempel krav om å trekke styrker ut av okkuperte områder, gi tilbake okkuperte landområder, og så videre, som automatisk gjorde det vanskelig å fortsette krigen. Må bare legge til at det er ikke Wikipedia-info dette her, men ikke mindre forvirrende av den grunn.
har kjørt faktaopplysninger jeg har ut ifra historiebøker opp imot mange forskjellige kilder fra nett. Så kom jeg over en side her som heter historienett.no. Ser veldig seriøs ut, men selv de skriver at krigen endte etter at Versailles-traktaten ble underskrevet sommeren året etter. Og det har stått om alt fra 8 til 40 millioner døde. Så prøv å ikke ta meg på faktafeil her. Så mye uenighet rundt nøyaktig hvordan ting skjedde, også en grunn for at jeg syntes Første verdenskrig kan være litt vanskelig. Historiepodden kjører en sånn infobit i starten, hvor de sier noe sånt som at dette er informasjon programlederne har funnet frem til selv og kan ikke stå inne for fakta og meninger. Samme gjelder her akkurat nå. Men da var vi igjennom. Lang tid tok det? 5 minutter? 10? Det alle uansett kan si seg enige i, at det var en gjeng som møttes i Versailles i Frankrike i 1919. Det var forhandlinger som startet i januar og ble signert et halvt år etter i juni. Punktene til Wilson ble også tatt med her, men de fikk gjennomslag for mye annet bra også. Østerrike-Ungarn ble oppløst som følge av avtalen. Det osmanske riket ble oppløst. Grenser ble trukket etter nasjonalitet for en gangs skyld, både på Balkan og Italia. Samt et uavhengig Polen som fram til da hadde de siste 123 årene vært delt mellom Russland og Østerrike, blant annet. Ja, mye bra, men ingen avtaler helt perfekte. Det var statsministre og presidenter fra en rekke land som stod bak traktaten. Egentlig fra de fleste land, bortsett fra de tapende parter, Russland og Tyskland. Og det jo litt sånn det da. På foreldremøter for eksempel. Hvem melder seg frivillig til å bli klassekontakt eller FAU-representant? Skal vi ta noen som ikke her kanskje? Neida. Tyskland hadde jo vært ekstremt brutale under krigen. De hadde satt alle sine økonomiske midler inn i krigen, vrengt alle lommer, helt til de der hjemme til og med sultet. En ting å støtte det som het Østerrike-Ungarn mot Serbia, og at de deltok all tid de var allierte. Ja, helt innenfor. Men å gå så hardt inn i Frankrike blant annet? Helt unødvendig, spør du meg. Så når krigsskadeerstatning kom på banen, fikk Tyskland regningen. Tall vil aldri være helt presise, men si rundt 270 milliarder gullmark, som da tilsvarte i underkant av 100 000 tonn med gull, kom regningen på. Erstatning til de andre landene for tort og svie. Tyskerne purret på kravet og fikk til slutt slått av sånn rundt 130-40 milliarder. Men det var fortsatt en del igjen å betale for et land som etter Første verdenskrig knapt klarte å stå på beina. I frykt for en senere hevn for dette så fikk de også en del restriksjoner hva gjaldt hvor mye militær opprustning de skulle få lov til å ha blant annet. De fikk ikke lov av de andre til å ha mer enn 100 000 soldater, samt et forbud mot å ha tungt artilleri, fly, stridsvogner og ubåter. I årene som fulgte var Tyskland preget av arbeidsledighet, lave lønninger, høye priser og høy skatt. Børskrakket på Wall Street i 1929 hjalp heller ikke på den tyske økonomien, da de hadde lånt veldig mye penger av USA for å bygge opp landet sitt igjen etter krigen. Så jeg vil si at det summen av Versailles-traktaten med børskrakket på toppen var det som bidro til en politisk krise innad i Tyskland. Politiske partier blomstrer spesielt når man ser ekstra behov som bør fylles, spesielt hvis man har en politisk krise. Og det var spesielt en mann som utmerket seg. En østerriker som selv hadde deltatt i Første verdenskrig og som var på ballen allerede i 1919. Da slutta han seg til en gruppe tidligere frontsoldater som var blitt politisk aktive. Skal ikke holde noen på pinebenken her. Adolf Hitler het han. Gikk inn i det tyske arbeiderpartiet, som året etter tok navnet Nasjonalsosialistisk Deutsche Arbeiderparti,
NSDAP. Men denne mannen, hvem var han? Jeg har gravd litt i rand. Adolf ble født i 1889, vokste opp med en søster som levde frem til 1960 faktisk. Adolf sin mor, Clara, var visstnok en kjærlig og god mor. Jeg har ikke klart å få bekreftet om Adolf pleide å drukne katter som barn, men han hadde en temperamentsfull far om ikke annet. Og når fysisk avstraffelse av barn i tillegg var mer vanlig den gangen, ja, så kan det hende at Adolf under oppveksten utviklet eller arvet et lite temperament selv. På skolen klarte han seg mellom middelmådig og dårlig, og måtte ta første året på videregående om igjen, da han ikke mestret matte og naturhistorie. Etter videregående ønsket han å dyrke kunstinteressen sin, og fikk låne en del penger av sin tante for å gå på malerakademiet, men kom dessverre ikke inn. Så døde moren, og han bodde noen år i Wien, hvor han var arbeidsledig. Men han levde godt på arven, brukte stort sett dagene til å gå i operaen, men Adolf hadde ikke så mange venner, og tilværelsen ble nokså ensom allikevel. Har ikke klart å finne årsaken, men det var mens han bodde i Wien som 18-19-åring og gikk i operaen at han ble jødehater. Han ble også motstander av sosialdemokrater og kommunister på denne tiden. Han hadde vært en ensom ulv gjennom hele skolegangen også, og vi har jo sett resultater av vrangforestillinger og hat i senere tid også hvis man sitter for lenge alene med tankene sine. Det kunne virke som Hitler var mer av den myke typen fremfor en typisk militær. Han skulka sesjonen og reiste til München i 1913 for å holde seg unna militærpolitiet, som visstnok var ute etter å få han inn i systemet. Første verdenskrig gikk av stabelen allerede året etter, men innen da skal han visstnok ha endt opp med å verve seg frivillig. Det har vi også sett eksempler av tidligere, hvordan ensomme menn verver seg til krig, om det så er kriger langt av sted, uten at man en gang har egne interesser av utfallet. Her var det riktignok sitt eget land Adolf ville støtte, men kanskje var det kameraderiet han egentlig søkte. Oppleve litt sånn folkehøyskolefellesskap. Eneste er at det ble ikke så mye kaserneliv. Skyttergravene var vel det nærmeste man kom kaserneliv, og Adolf fikk ikke så mye tid til å utvikle kameratskap nede i kasernegravene som han kanskje skulle ønske. Jeg har undersøkt litt hva han faktisk tjenestegjorde som. Uansett om det er som vognfører eller rytter, har jeg ikke helt klart å se for meg barten noe sted. Men etter litt nærmere undersøkelser fant jeg ut av det, og noen brikker falt på plass. Hans oppgave var å være budbringer mellom skyttegraver og kommandoplasser. En veldig farlig jobb. Man skal jo da løpe i åpent lende som en levende skyteskive. Sikkert sett det på filmer. En feltradio som blir skutt i filler. Og så er det alltid en som blir kommandert til å løpe til nærmeste kommandopost med en eller annen viktig beskjed. I litt slow motion ser vi en som kaster geværet fra seg, krabber opp fra hullet sitt og løper i sikksakk over slagmarken med granater som sprenger bak annethvert sekund. Og det zoomes inn på ansiktet til helten som løper, hvor vi ser dødsangsten gjennom øynene og svetten som sildrer. Bare se for deg det ansiktet med en bart og sideskill på toppen, og at dette var ikke bare et engangstilfelle, det var nettopp å løpe sånn som var den faste jobben til unge Hitler. Det var ikke så mye dødsangst å se i det blikket der. Kun et målbevisst, fast blikk, med en bart som vippet lett opp og ned i vinden. Eller, nei, den var kanskje litt for kort til å blafre i vinden, men har Hitler noen gang løpt med et lite smil, ja, så vil jeg tro at det var akkurat her.
Han trivdes så godt i den jobben og utførte den så godt at han ble belønnet med jernkorset etterpå. Han fikk noen skader og var litt frem og tilbake på fronten, men han sto på helt til krigens slutt. Politisk hadde han ikke uttrykt seg så mye, men han hadde blitt rasende når krigen var slutt, og de hadde tapt. Straks etter at Hitler ble medlem i NSDAP, begynte han på et antibolsjevistisk instruksjonskurs. Her lærte han om tysk historie, økonomi og politikk. Gjennom kurset måtte han også holde noen taler, og det var her, etter kjempetilbakemeldinger og applaus, han oppdaget et talent for nettopp det å tale. Et supertalent. Muss in Deutschland kommen und muss sagen, den Frieden wollen wir. Aber diese ununterbrochene Drückung lehnen wir ab. Men det fortsatt en del år fra 1920 til 1939, så skal kun oppsummere det viktigste. Parallelt i Italia. De var jo også med i denne trippelalliansen og kom selv ut i et politisk og økonomisk uføre. Innen 1922 hadde fem forskjellige regjeringer i landet prøvd seg og mislyktes i et forsøk på å reise landet. Frem til da i 1922 Benito Mussolini grep makten da han ble ansett som statens redningsmann mot kommunismen. Mussolini startet karrieren sin omtrent likt som Hitler, og de fulgte hverandres utvikling de neste årene. Hitler ble gjennom sine talegaver leder av partiet allerede i 1921. Endelig hadde han tilhørighet et sted. Partiets program og ideologi var en radikal antisemittisme og nasjonalisme, avvisning av demokratiet og et sterkt hat mot kommunismen. I første omgang var det den sittende regjering i landet Hitler og partiet talte imot. Etter første verdenskrig var det Weimar-republikken som styrte Tyskland. Gjennom noe som het novemberrevolusjonen i 1918-1919 avsatte de monarkiet og omformet styresettet til et parlamentarisk demokrati, akkurat som vi har i Norge i dag. Det er Stortinget, eller den tyske riksdagen, som avgjør hvilket partier som skal sitte i regjering. Keisertiden var over. Hitler var sterkt imot at regjeringen hadde gått med på kravene som ble kokt sammen i Frankrike, samt at han var veldig imot hvordan styresettet var bygd opp gjennom den nye grunnloven. Riksdagens medlemmer ble valgt i forholdstalsvalg, også samme som vi praktiserer her hjemme i dag, men det førte den gangen til et kaos av mange småpartier, noe som ledet til stadige regjeringskriser og problemer med politisk gjennomslagskraft for regjeringspartiene. Grunnloven den gangen ga også presidenten makt til å fjerne forbundskansleren, altså regjeringssjefen, selv når kansleren hadde støtte fra riksdagen. Den ga også presidenten nærmest diktatorisk makt i unntakstilstander. Dette likte ikke Hitler, så lenge det ikke gjaldt han da. Dette systemet klarte ikke å lede Tyskland i noen god retning, noe Adolf brukte som sterke argumenter i talene sine. Men han talte ikke bare, mannen handlet også. Etter å ha vært leder for NSDAP i kun ett år, i 1923, fikk han samlet noen hundre tilhengere til å møtes utenfor en ølkjeller i München. Hermann Göring var også med her faktisk. Mannen som senere skulle bli øverstkommanderende for det tyske flyvåpenet Luftwaffe. I møtelokalet, eller hallen, hadde representanter fra den sittende regjeringen et folkemøte, mens det plutselig begynte å dukke opp folk fra NSDAP med våpen i hånd. Hitler gikk sammen med noen følgesvenner raskt gjennom salen, opp på podiet og fyrte av et skudd i taket mens han ropte «Den nasjonale revolusjonen har brutt ut!» Han fortalte så at hallen var omringet, at statspolitiet og hæren støttet nasjonalsosialistene, og at regjeringen i Bayern og Berlin var avsatt. Ja, det ble ikke helt sånn. 21 mennesker ble drept i opptøyene som fulgte, og Hitler ble arrestert. Dommen ble på 5 år, men han slapp ut etter 9 måneder. Tiden, derimot, brukte kunstneren på å skrive bok i mangel på malepensler.
og boka fikk titelen Mein Kampf. En slags selvbiografi og ideologisk manifest som ble utgitt i 1925. Her fikk han formidlet alt han hadde på hjertet, rablet ned i to bind, som siden ble samlet i ett, og da i samme format som Bibelen, og ble utgitt i 1930. Så da fikk Hitler samlet sine fascistiske ideologier og tanker i en bestselgende bok som appellerte til det tyske folk, om hvor feige og dumme den sittende regjeringen var, som lar seg diktere av Vesten, for han selv fikk uttrykt hva som kunne vært gjort annerledes for å bygge opp Tyskland igjen. Få slutt på fattigdom, og hvordan igjen bli en stor makt. Han skrev ikke nok ingenting om å ta over verden. Hitler var strategisk og tok én ting om gangen. Først måtte han komme til makten ved å få NSDAP til å bli det ledende partiet. Partiet fikk ikke noe stor oppslutning før børskrakket i 1929. Da fikk Hitler det å spille på i tillegg til Versailles-traktaten. Tyskerne følte seg ydmyket, og dette brukte selvsagt Hitler for alt det var verdt i talene sine. Jeg var så vidt innom Italia, men Japan har jo også som kjent vært en del av historien. Hadde de noe med tyskerne å gjøre? Nei. Men de, som mange andre, var også opptatt av imperialisme. De hadde opplevd tiår med vestlig dominans i Stillehavet før første verdenskrig. Men etter krigens slutt hadde de plutselig kontroll over alle de tyske stillehavsøyene nord for ekvator, samt at de plutselig fikk mulighet til å ta over alle handelsavtalene med Kina. Det vil si, det var ikke nødvendigvis noe de bare fikk, men de fant et tomrom å fylle. Kineserne selv var ikke nødvendigvis enige. Japans innblanding i Kina førte senere til en krig mellom de to landene som startet i 1937. Frem til da vokste Japan stort på å ta over skipsfarten i Stillehavet og i det indiske hav. Og snurrer man litt på globusen, er det egentlig ikke så fryktelig langt fra Japan til Hawaii for eksempel. Og amerikanerne var ikke så glad i at Japan stadig ekspanderte handelsinteressene sine. USA forbeholdt seg selv en spesiell posisjon i Kina, samt at de var i besittelse av Filippinene. Viktig å understreke at de var i besittelse av. Men det var ikke sånn at filippinerne frivillig hadde underkastet seg USA. På slutten av 1800-tallet kjøpte USA Filippinene av Spania for 20 millioner dollar. Innbyggerne gjorde stadig motstand, og i 1907 ble den siste filippinske generalen tatt til fange og hengt. Så amerikanerne var allerede godt involvert på den andre siden av dammen, da japanerne prøvde å ekspandere, så USA svarte med å ruste opp på sin side. Blant annet hadde de en marinebase kalt Pearl Harbor på sørkysten av Hawaii siden 1911, som de fant det lurt å ruste opp i takt med japanernes forsøk på ekspansjon. Samtidig, i Tyskland, begynte Hitler å nærme seg maktovertagelse. Parallelt med utviklingen av det politiske partiet NSDAP satte Hitler sammen en paramilitær underorganisasjon for partiet, SA, forkortelse for Stormbataljong. Kan også omtales som partiets uniformerte gatetropper, først og fremst opprettet for å opprettholde ro og orden ved partisamlinger. Om det var nødvendig? Tja. Men etter ølkjellerkuppet hadde Hitler selv stått i front for en væpnet aksjon mot landets styresmakter. Så på seg selv kjenner man jo andre. Jo, en slik organisasjon var åpenbart viktig. SA økte raskt i popularitet med moderpartiet. Det gikk faktisk fra å ha 60 000 medlemmer i starten av 1931 og økte til 4,5 millioner på 3,5 år. Det er jo greit å ha noen som fungerer som sikkerhetsvakter ved møter og sånn, men 4,5 millioner? Spørs om ikke Hitler hadde en egen plan for disse sikkerhetsvaktene, utover det å holde ro og orden. Det var spesielt gjennom SA, all tid de brukte uniformer og skulle fremstå nærmest som en militær styrke, de blei utstyrt med for eksempel nazisymbolet.
Det egentlig et urgammelt symbol for kretsløpet i naturen, solens bevegelse på himmelen, liv og utvikling. Tegnet kan også ses på som en menneskeskikkelse med to armer og to bein eller to kryssende, Z-formede lyskiler og kan tolkes ut ifra det. SA brukte dette uansett som et kjennemerke på hvilket parti de tilhørte, og det begynte også allerede tidlig på 20-tallet å ta i bruk den velkjente Hitler-hilsenen. Det i utgangspunktet en variant av den romerske hilsen fra Romerriket. Det ble et uttrykk for medlemmenes troskap til føreren Adolf Hitler og persondyrkelsen av han. Med hilsen kom også slagordet «Sieg Heil». Vær hilset seier. Det å ikke delta i dette hilsningsritualet ble ansett som en opposisjonell handling og kunne få alvorlige følger. Men vi skal holde oss til tidslinjen, og vi nå kommet til 1933. I Russland var Lenin allerede avgått med døden, og en annen kjent skikkelse hadde nå hatt makten i snart 10 år. Josef Stalin. I USA samme år ble Franklin D. Roosevelt innsatt som president, og i Norge var kanskje ikke den fullt så kjente venstrepolitikeren Johan Ludvig Mowinckel statsminister litt til, før en litt mer kjent for ettertiden tok over. Børskrakket på Wall Street rammet selv Norge, og arbeidsledigheten hadde aldri vært så stor som dette året. Så mange som 33% av de fagorganiserte sto faktisk uten arbeid. Og ja, Norge var et fattig land. Vi hadde nok med oss selv på den tiden. Men all tid det fortsatt var over 30 år til vi skulle finne olje, det begrenset hva vi kunne ha rustet opp med militært uansett om man hadde visst hva som etter hvert skulle begynne å ulme nede i Tyskland. Noe som kanskje mer interessant at det faktisk var i 1933 det norske partiet Nasjonal Samling, også kalt NS, ble grunnlagt, bare 3-4 måneder etter at NSDAP vant valget. Partiets grunnlegger og leder var ingen ringere enn Vidkun Abraham Lauritz Quisling, og var faktisk forsvarsminister også på denne tiden. Men som sagt, NSDAP vant valget i januar 1933. Det kun 6 år til krigen skal bryte ut, og den nye rikskansleren i Tyskland het fra nå Adolf Hitler. This is the BBC. Here is the news, copyright reserved, on Monday, January 30th, 1933. This morning at 11 a.m., Adolf Hitler was appointed Chancellor of Germany. His party, the National Socialist German Workers' Party, has captured 1/3 of the national vote in the general elections and will become the largest group in the new Reichstag. Of Hitler's triumph, Joseph Goebbels said today, "It's like a dream, the great decision has been taken. The nation erupts. Germany is awake. The German revolution begins." Tenker det et passende sted å runde av for nå. Takk for følget så langt, så håper jeg at du blir med på fortsettelsen. Den kommer påskaften om en uke. Frem til da, ha en riktig god påske, alle sammen.